Hei, jeg heter Lisa, og jeg er butikksjef. Jobben min består av alt fra å fylle på varer, bygge torg, snakke med de ansatte, snakke med leverandørene og følge opp at de gjør jobben sin, og være der for kunden. Og rett og slett sørge for at butikken er så selgende den kan bli, sånn at vi kan skape mest mulig omsetning for ICA. Hver morgen etter at jeg har tatt en hilserunde, kommer jeg inn hit og skriver ut gårsdagens tall. Så sjekker jeg intranett og mail, og ser om det er noe viktig informasjon som jeg og mine ansatte trenger å få vite om. En gang i uka må vi innrapportere tall til distriktssjefen, og da gjelder det å ha gode resultater å vise til. Etter at jeg er ferdig på kontoret, tar jeg en butikkrunde for å sjekke hva som skal gjøres i løpet av dagen. Denne danner grunnlaget for alle arbeidsoppgavene og hvem som skal gjøre hva. Hvis du er sosial, ansvarsbevisst og serviceinnstilt, så passer du til å være butikksjef. Og så må du ikke være redd for å ta i et tak, da.